och vi hörs gott väl nu. Ja, god kväll. Ja. Jag hörde det gott. Ja, men så bra. Det var hyggligt. Ja, men det är bra. Så hyggligt, Jens, att du kunde vara med oss. Jag sa det lite tidigare idag att det är en ära för Radio Linje att ha ambassadören, norska ambassadören i Kosovo och för Albania med oss ikväll, för att vi ska snacka lite om både bidraget deras i Kosovo och i Albania. Och så ska vi höra lite med ambassadören liksom synspunkter för självaste Kosovo och Albania. Vad syns ambassadören själv som har varit där i ett par månader nu? Men vi startar först med bidraget de sista dagarna som vi såg på både på alla medierna, och så ska vi så samtidigt tacka Norge för bidrag både för Kosovo och Albania som har skett i det sista. Fortell oss om vad gäller det bidraget, eller vad slags bidrag har Norge gjort det? Ja, nu är det ju slik att den aller största och aller viktigaste sak i Kosovo och Albania och Nordmakedonia och hela regionen och hela världen för övrigt är ju handler om covid-19 och den pandemin som pågår. Och tallene i Kosovo som jag fått nå rätt för sändning var att det är 22 smittade i Kosovo och 416 i Albania. Och 7 döda i Kosovo och 23 döda i Albania. Och det är klart i denna situation här så är det viktigt att de lande som har möjlighet viser solidaritet med Kosovo och Albania. Og vi har haft mye dialog med myndighetene i Kosovo og Albania om utviklingen av situasjonen og hvordan regjeringen har håndtert situasjonen så langt med ulike restriksjoner og tiltak som dere er godt kjent med når det gjelder reisevirksomhet og møtevirksomhet og avstand og den type ting. Og så har det vært en bakgrunn her som jeg gjerne vil nevne, og det er at både Kosovo og Albania har henvendt seg til Norge og en del andre land om å kunne motta medisinsk materiell, smittevernutstyr og så videre. Men vi har ikke vært i stand til å dele dette fordi vi har hatt et stort behov for den type materiell selv. Men det vi har gjort, det er å gi et bidrag over prosjektsamarbeidet som vi har med begge land. Og sammen med UNDP, altså FN-systemet som er til stede i Kosovo og Albania, og også med gode kolleger fra både Schweiz og EU og andre land, så har vi gått sammen om å gå til anskaffelse og innkjøp av respiratorer for det offentlige helsevesenet og sykehusene i Kosovo og Albania. Og litt tidligere denne uken her, så inngikk vi en avtale med UNDP i Pristina. Og vi hadde også en veldig fin dialog med helseministeren i Kosovo, Arben Vitja, om dette. Og i dag signerte vi en avtale med Albania, og hadde også en signering som dere ikke har sett streamet med Odetta. Man stiller jo der. Og konkret så går det ut på at vi i Kosovo bidrar med 5 millioner kroner til kjøp av helt nøyaktig 20 respiratorer. Og i Albania så bidrar vi med kjøp av 30 respiratorer, men sammen med Schweiz. Og så er det en tilleggskostnad for å få dette fraktet inn til Albania og Kosovo, så kommer det i tillegg. Så dette utgjør et bidrag sammen med en større anskaffelse som FN-systemet gjør på vegne av også av EU. Og når det gjelder Kosovo for eksempel, så har Kosovo i dag ca. 140 respiratorer, men har vurdert det slik at man har behov for 300. Så da er dette gapet mellom 150 og 300 som vi nå fyller, hvor Norge er da en av flere bidragsytere. Og jeg har fått høre senest i dag at disse respiratorene vil ankomme Kosovo og Albania i månedsskiftet april-mai, altså om få uker, og ganske de distribueres i henhold til myndighetens prioritering rundt i landet. Så det er kort fortalt det vi gjør på pandemisiden. Jag kunde bara tagit lite översättelse på albansk på den sidan här, sidan där många av våra litterära albanare. Tani dine kemikton och studion ton och rjetin ton telefonik ambassadorin Norvegis për Kosovë dhe Shqipëri
Zotri Jens Erik Gröndal, i cili ku na shpjegoi për ndihmën që ofron Norvegjia Kosovës dhe Shqipërisë dhe ata në shumë të hollash, ku prej 5 milion koronash janë paraparë të blien 20 respirator në Kosovë, kurse në Shqipëri sot vetë Ministresha Orgeta pranoi edhe një shumë të bashkuar me Zvicrën, dikun për të blerë 30 respiratora, dhe pëndimohet në gjdo aspekt që sa më parë t'i dilet mbarë edhe kësaj situate në vendet tona atje, ku po përgatit edhe një ndim tjetër edhe për Republikën e Maqedonisë së Veriut. Për motivi önsket här och få formidle spørsmålet är knyttet till de reisende som vill hjem och de befinner sig i Kosovo och den andra stationen som de är på besök i Norge och vill tillbaka till Kosovo från Norge. Har dere någon konkret information om några reisende som på en måte är blitt reserverat i disse dagene framover? Ja, det är ett gott spørsmål och det är ett spørsmål vi jobbar mycket med på nordisk plan sammen med Sverige og Finland. Når det gjelder fly fra Kosovo, og for så vidt også når det gjelder folk i Albania og Nord-Makedonia som ønsker å reise til Norge, så gikk det et fly i dag, i formiddag, og det gikk også to fly forrige uke. Og det så langt det som har vært planlagt når det gjelder ekstraordinære flyvninger fra Kosovo og Albania og til Norge. Det har vært fra Pristina til Stockholm og Pristina til Malmö. Når det gjelder den andre veien, så vet jeg at albanske myndigheter har organisert noe hjemtransport, men ikke fra Norge. Og jeg kjente meg at den norske ambassaden, Kosovos ambassade i Oslo, jobber med spørsmålet når det gjelder repatrieringsfly fra Gardermoen til Pristina. Men meg bekjent så det ikke avtalt noe slutt for det, så da vil jeg nesten anbefale at dere tar kontakt med Kosovos ambassade i Oslo, den nye opprettede ambassaden som vil ha oversikt og kontakt med Kosovos myndigheter om det. Alush, det er noen andre spørsmål fra den siden. Jeg sliter litt med teknikken her, men uansett, vi klarte i hvert fall dette på en måte intervju via telefon. Ja, det vi har snakket litt om det bidraget, og så i dag så fikk dere en ny møte som vi har sett på streaming på forskjellige sosiale medier, som dere har vært med helseministeren i Albania, som dere også som dere skal videreføre der også sammen med hjelpen, og det var hyggelig. Ja, det passer vi på. Ja. Så det är det som är intressant för oss då. När vi tänker ambassadör i Kosovo och i Albania, ett nytt land för exempel sånn som Kosovo. Detta är tredje ambassadören tror jag som Norge har nu, som du är. Är inte det? Riktigt eller? Ja, jag är nummer 4. Det är nummer 4. Ja, okej, okay, det stämmer det. Nummer 4. För ja. Nu är liksom ja. det skiftes liksom i disse åren efter 2008. Kan du fortelle oss ja. Lite om hvordan ser du Kosovo eller både Kosovo og Albania selvfølgelig. Hvordan ser for deg Kosovo både som land og mennesker og litt sånn meningen din? Ja. For det første vil jeg si at jeg kjenner Kosovo og Albania ikke fra før. Jeg begynte å arbeide med Kosovo og Albania i 2010, og før det også så jobbet jeg i Zagreb på ambassaden der. Så jeg har en 10-13 års erfaring litt sånn på av når det gjelder regionen. Jeg tiltrådte som ambassadør her i september i fjor. Og jeg må si at for meg personlig så er det et stort privilegium å få lov til å tjene Norge her. Jeg trives veldig godt i Kosovo og med Albania. Det er utrolig vennlige, gjestfrie mennesker, og ikke minst veldig god mat som dere vet om. Og langt bedre klima enn i Norge. Og så jeg vil si at rent personlig så er det kjempegøy å jobbe her. Så er det også slik at det er en del utfordringer med politiske saker som er viktige for Kosovo og Albania, som vi også jobber med.
Det var en stor glede da Albania fikk bekreftet at de skal åpne medlemskapsforhandlinger med EU i forhåpentligvis i løpet av året. Og det er selvfølgelig en rette spørsmål knyttet til Kosovo også, når det gjelder visumliberalisering og videre integrasjonsprosess mot Europa, som jeg vet er en prioritering for regionen. Ellers vil jeg si at jeg forsøker å reise så mye jeg kan rundt i begge land, og treffe folk. For som dere vet, landet er mye større og mye mer omfattende enn det som skjer i hovedstaden. Og å se hvor folk bor på landsbygda, se hvordan jordbruket drives, se industrien og turismen. Og selv så har jeg stor forkjærlighet for fjellene i Kosovo-Albania. Så det er et sånt lite sideprosjekt jeg har, og det er å få besteget så mange fjell som mulig. Men i den forbindelse altså, så treffer man utrolig mange mennesker som bor i fjellområdene, og som kjenner fjellene godt, og man lærer mye av kulturhistorien til det albanske folk på den måten. Ja, men det var hyggelig å høre. Altså, det som er interessant for oss, at det er første gangen at en ambassadør snakker i radiolinja. De forrige som var, kollegene dine, så var det liksom enten i studio hos oss, eller så har vi tatt noen opptak som de har vært rundt omkring. Da. Og det er hyggelig. Okay. Så det er liksom, det er disse lyttere som hører på radioen i hvert fall, så har de hørt på litt over 32 år på den radioen, albanske lyttere som er i Norge, og nå liksom har bredt seg litt mer i Skandinavia og så utover verden. Så det er hyggelig. Vi har en del spørsmål også, som skrives på Facebook her fra lyttere. Ja, vi har en av våre kollegaer her som jobber sammen med oss, Julieta Sjusjoli. Vi skriver, er det noen muligheter å bidra med mat til folk som bor der? Nei, dessverre, vi har ikke noen mulighet til å bistå med matforsendelser. Det har vi ikke. Men når det gjelder behovene rundt i landet, i Kosovo og Albania, så er vi i løpende kontakt med myndighetene, også på kommunenivå. Så hvis det skulle være veldig alvorlige situasjoner som utvikler seg når det gjelder mat og distribusjon av mat, så vil vi få høre om det, og da eventuelt vurdere hva vi kan gjøre. Men per i dag så har vi ikke noe apparat for det. Men det jeg har lyst til å si, som sikkert mange tenker på, det er at ja, nå har Norge bistått med umiddelbare medisinsk behov. Men det er klart, det er også en sosioøkonomisk effekt av det som har skjedd. Og i tilfellet Albania så hadde vi også jordskjelv i november i fjor, hvor for øvrig også Norge var med og bistod med 5 millioner kroner. Men de mer mellomlangsiktige og langsiktige konsekvensene for folks økonomi og sosiale forhold, det er jo ting som vi har sagt at vi skal se nærmere på sammen med regjeringen i begge land. Hvilke behov som måtte dukke opp. Men det blir når man kommer rundt neste hjørne. For det umiddelbare for oss alle sammen nå, det er å bistå på den akutte helsesituasjonen. Og i og med at det er et så sterkt behov for ressurser i helsevesenet, så er det der de har lagt innsatsen forløpig. Det er interessant å høre. Liksom, det er lyttere er det veldig interessert til å høre litt forskjellige meninger, både om situasjonen i Kosovo og i Albania, litt sånne ting. Men vi får holde oss til disse temaene innen pandemien nå, og innen det som foregår nå. Da. Det er det som er mest interessant for lyttere, tenker jeg. Er det som er interessant også å høre, om vi har hatt en del spørsmål fra lyttere når det gjelder visum, søknad om visum og litt sånne forskjellige ting. Så vi må liksom bare gjøre litt og avklare dem, hvordan er det situasjonen er nå, at ambassaden er fortsatt i Prishtina, som når det gjelder for Kosovo og for Albania, men når det gjelder visum, så er det sånn at den går via Tyrkia eller et eller annet sted. Kan du forklare litt bedre hvordan fungerer dette? Ja, det skal jeg gjøre. Akkurat nå, på grunn av reiserestriksjonene som er til Norge, som følge av pandemien, så er visumbehandlingen til Norge for alle land, den er nå midlertidig stengt. De som kan reise til Norge er de som har norsk statsborgerskap eller oppholdstillatelse i Norge. Men for andre visumsøkere så er det nå ikke mulig å søke visum til Norge.
Det blir den siden av det. Når ting kommer på plass igjen, så vil vi fortsette med den ordningen som vi begynte i august i fjor, og det at alle visumsøknader til Norge fra Kosovo sendes til vår ambassade i Ankara. Og grunnen til det at mengden av visumsøknader og behovet for å ha profesjonell saksbehandling av disse sakene har gjort at Norge har besluttet at noen få stasjoner i verden skal fungere som en hub eller som et sentral for en større region av søknader. Så derfor har vi samlet all kompetanse på visumbehandling i Ankara. Og det betyr at de som da befinner seg i Kosovo og ønsker å søke visum til Norge, søker da elektronisk gjennom dette kontoret her i Pristina, dette VFS-kontoret, og så legger inn sine data og pass og søknader og så videre. Og så sendes pass og søknader til Ankara for behandling der. Og vi opererer med en behandlingstid på normalt en uke, som da inkluderer flyfrakt frem og tilbake. Så i normale omstendigheter så skal det ta cirka en uke å få behandlet visumsøknader til Norge. Men jeg har lyst til å si det også, at vi er inne i en overgangsfase. Vi etablerte et system i august i fjor, som jeg nevnte. Og vi er selvfølgelig veldig interessert til å høre tilbakemeldinger fra publikum og hvordan dette fungerer, slik at vi kan bli best mulig. Ja, men det var fint. Jeg bare oversettet litt, kanskje, på albansk. Ja, oversettet litt på albansk. Attach tani diturse gjitha viza që kërkohen për udhtim në Norvegji nga Kosova edhe Shqipëria, po ashtu nuk do të bëhen në Prishtinë, zyren dhe Prishtinës apo Tiranës, po kjo ndodh në Ankara, në Turqi, për shkak të shqyrtimit të lëndëve më në formë më profesionale, derisa po shëllë mund të zgjatë më maksimumi një javë që këto punë të rregullohen, pastaj dërgohen në ambasadë dhe atyre që lejohet të mirë për aplikimin që ka bërë ti bëhet lejimi i vizës, mund ta merr vizën dhe të udhëton. Por ja që tani jemi në situatën e pandemisë, kështu që udhëtimet janë të kufizuar apo. Ja, men det är hyggligt. Det är gott att höra liksom och veta lite mer om sånne ting då, så det är väldigt bra. Vi må takke også Eliridona Gashi som jobber hos dere disse dager nå. Og som har gjort muligheten til at vi får kontakt med ambassadøren. Det er veldig hyggelig. Ja, det er flott. Fordi vi har han kjære ambassadøren vår som er for Kosovo i Norge, som sitter, ja. Som sitter fast i Pristina nå, så prøver å komme seg tilbake til jobben i Norge. Jeg vet ikke om du har hørt om den situasjonen nå. Jo da, jeg har kontakt med min kollega i Oslo, det har jeg, absolutt. Jeg kan ikke bare få lagt inn en beskjed om at kosovo-albanere som oppholder seg i Kosovo, at de registrerer seg på denne reiseregistreringen.no som ligger på ambassaden tidligere, for da vil alle sammen få automatisk sms-varsel så fort vi vet om endringer i situasjonen og flymuligheter og så videre. Mm. Ja, det er hyggelig. Pra, gjitha ta që dëshiroj të registrohen për të tuar dhe marrë informatet me ko, du të hinni në faqen internetit. Ja, vi oppdaterer alt dette løpende så snart vi har ny informasjon å dele ut. Ja, men det skal vi fremme videre med både til lyttere og seere og de som besøker hjemmesidene som er albaner.no i hvert fall. Det er hyggelig. Da har vi snakket ganske bra, Jens, så det var veldig hyggelig at du kunne ta den kvelden og så dele litt med oss litt informasjon og det som vi trenger i hvert fall å vite fra kompetente mennesker og ikke spekulasjoner. Det er veldig viktig for oss her i Norge å ikke lese hva som helst, men at vi får det direkte fra deg. Det er hyggelig. Men vi ønsker bare å takke deg veldig. Ønsker først god påske. Takk skal du ha. Har du lært den der albanske Rinshpi? Det hashtagget?
som betyr stay home. Ja. Bli hjemme. Bli hjemme. Jeg håper det er samme tiltakene i Kosovo som det er i Norge. Det er sikkert samme tiltakene i Kosovo, akkurat sånn som er i Norge nå. Da. Så det er lite bevegelser. Ja. Det var ikke det sånn i dag. Da. I dag så var det marka fullt med mennesker og litt folk vil liksom gå ut da. Og så kose seg i disse påsketidene. Men det er sånn over hele verden. Folk liksom begynner å bli litt rolig og så må de ta seg en tur. Bare holde avstand og vaske hendene og gjøre det de skal gjøre, det de får beskjed, da blir det bra. Da vinner vi den. Helt enig, og jeg synes folk i Kosovo er flinke til å overholde restriksjoner og sånt. Ja. Ja, men det er bra, det gjør den bra for oss, fordi vi tenker jo sommerferien, det er snart, det er ikke langt unna, så om par måneder, de fleste jo har bestilt flybilletter og reisene sine til sommerferien. Ja, nei, det er jo litt bedring når det gjelder kurvene på veldig mange land i Europa, så vi får håpe at dette er lyset i tunnelen, og at også dette vil gjelde Kosovo og Albania så raskt som mulig. Vi håper det. Ja, men det var veldig hyggelig. Vi takker veldig mye, kjære vår ambassadør, fordi du er vår også. Nå er du både vår og fordi vi har liksom begge statsborgerskapene, og da takker vi at du kunne ta den tiden og så prate med oss, og så gi oss informasjon om alt det som foregår i det siste. Så vi tar det liksom kanskje litt senere, og med bedre tekniske muligheter. Det er helt fint. Jeg kommer gjerne tilbake senere, og takk for at dere tilgjort meg, og ha en riktig god kveld videre. Tusen takk. Takk.